God morgon. Wow, jag ser ut som crap. Jeg vil ikke akkurat bedre, men jeg har litt mer matlyst i dag. Så det skal bli veldig deilig å gå opp og spise frokost. For det trenger jeg nå. Jeg trenger i hvert fall litt grann mat i magen, for det var ikke mye mat i går, for å si det sånn. Middagen min ble liksom et halvt rundstykke og fire skiver med melon. Eller biter med melon, det var ikke skiver, det var biter. Så frokost skal bli veldig, veldig godt nå. Se hvem som endelig har matlyst. Var det godt med mat? Ja. Vi har fått vårs frokost. Jeg har tatt på alt for mye på dagen min. Men jeg fant en pannekake og nuggets. Fancy frokost. Endelig fikk vi her lista hotdog. Yes! Med alt sammen på. Alt sammen. Pappa, se på deg. Se på deg. Haha, jeg spiser pølse. Vi er hjemme, har vært en stund egentlig. Pia har inntatt sofaen. Hun er jo fortsatt ikke bra. Vi har vært og handlet for farmor og gjort vår sånne ting. Jeg har... vloggen skal bare behandles, så er den ferdig lastet opp. Jeg har filmet og redigert glossyboksen, så den skal lastes opp nå neste. Og så skal vi egentlig bare sette oss på sofaen og se en film. Vi kjøpte vår Zootopia. Ja, Zootopia, på danske båten til Danmark. Vi visste ikke at den hadde kommet ut. Så det var litt morsomt. Jeg har fått en skikkelig sånn ufrivillig sånn beauty mark akkurat her, for det er en sånn kvise som jeg har hatt veldig lange dager nå, men... Ja, sånn kan det gå. Nei, så det blir bare å se på film nå, og så prøve å få Pia frisk, tenker jeg. Zootropolis var utrolig fin. Jeg vet, jeg og Gura driver jo kalt den Zootopia, men jeg tror det er det norske navnet. Hvis ikke, så har vi bare kalt, så har vi bare brukt feil navn. Men det er i hvert fall Zootropolis på engelsk, og den var utrolig morsom. Den levde i hvert fall opp til forventningene mine, og jeg bare digget liksom karakteren til hovedkaninen, haren, whatever. Judy Hopps i hvert fall var dritkul, og resten av kvelden har vi vel egentlig nå bare tilbrakt på sofaen med hvert vår sett med øretelefoner og YouTube-videoer. Guro har skrevet et veldig, veldig fint blogginnlegg som er lagt ut i kveld. Jeg sitter og tenker og tenker og tenker på hårfargen min. Jeg vet jeg har lyst til å farge håret en sånn type ombre-stil, sånn som jeg snakket om med det lilla. Men jeg klarer ikke helt å bestemme meg for om jeg skal ta det lyse lilla lignende tingen som jeg har snakket om forrige gang, eller om jeg skal gå for rødt. Det som på en måte gjør at jeg ikke helt klarer å bestemme meg, er det at mest sannsynligvis, hvis jeg i hvert fall, jeg vet at det er sånn, hvis jeg skal ha det lilla, jeg vet ikke hvordan det er med rødt, men jeg må bleke det først, og jeg er litt sånn om det å bleke håret mitt, selv om det på en måte blir farget noe annet oppå, så er jeg litt sånn skeptisk til det å bleke håret mitt, så jeg klarer ikke å bestemme, men igjen, det her er sånn jeg er. Når det gjelder avgjørelser som det her, så har jeg det med å bruke en sykt lang tid på avgjørelsesprosessen.
innimellom så skulle man bare tro det at kanskje jeg skulle lagt Guro bare ta alle avgjørelsene mine, altså. For hun er litt mer sånn der let's go do it type ting, for at tingen er at jeg er ikke nervøs for det om hvis ikke jeg liker det eller noe sånne ting, for at da kan man bare gjøre noe med det, altså det går an å farge den annen farge. Det samme gjelder hvis jeg liksom skal klippe meg, blir jeg ikke fornøyd, det vokser ut igjen, det er bare hår, men akkurat det med blekingen, for jeg vet hva det gjorde med håret til Guro når hun bleka det og sånn. Men Guro blekte det med sånn hjemmegreie. Hun gjorde det ikke hos frisøren, så kanskje det er bedre å gjøre det hos frisøren. Who knows? Men i hvert fall, nå må jeg snart gå og legge meg. Jeg er fortsatt ikke i form. Jeg har fortsatt vondt i huet, og jeg tror jeg har litt feber og sånne ting. Magen er litt bedre, men jeg merker at det er på tide å gå og legge seg, og jeg må legge på senga før jeg får gått og lagt meg. For jeg og Guro var sånn, åh, smarte, vi har ikke tørketrommel, så vi vasket alt av sengetøyet vårt før vi dro på ferie. For da kunne du tørke mens vi var borte. Problemet med det er jo at når du kommer hjem, så må du legge på senga di før du kan gå og legge deg. Så det må jeg gjøre. Så jeg sier natta nå. Jeg regner med at Guro også vil si natta. Guro, vil du si natta til folka? Hun hører meg ikke for at hun sitter med ørepropper. Guro? Vil du si natta til folka? Ja. Natta, folka! Natta, ses i morgen!